Jeg har en liten snutt fra Ytrevågefjellet i dag. Det er søndag 30. mars, og klokka er 10. Etter ny klokke. Skrudde jo fram klokka da i natt, så. Jeg sitter og ser inn i bleien her. Jeg går i dysikt, altså. Og ser vi Ytrevågefjellet der fremme, den ser vi vel. Men der er, som sagt, det er vel ikke så godt å se innover i alle fall. For her er det jo motlys i tillegg til at her er så disig, så. Men vi ser nå alle nipene der inne, da. Skålefjellet, Stongfjorden. Ja, så er vi bort igjen i Moldura. Da var jeg oppe i går. Du ser, det ligger jo mye mer snø på denne siden enn det gjør her. I dag valgte jeg å gå opp her, for det, som sagt, her er jo ikke da snø. Her bare fann og litt. Så det er noe. Greit å ha de to alternativer. Nå har jeg gått opp fra Osland og har tenkt meg å bo på Toreheia her, og så videre utover på Skylefjellet. Vi ser Toreheia her fremme. Så da mot Lorekanten igjen. Stavestranda ligger her nede. Vi ser jo ikke ned der da, men elva der, den går ned der. Og så ligger jo Svanøyene her fremme da. Det er faktisk så disig at det er problem å se ut til Flore her ifra. Til vanlig er jo da bare omtrent så det går an å kaste en stein bort. Det samme er jo inne her med Førdefjorden. Jeg ser vel så vidt bort at de flokker ned seg der. Men. Ja, da har vi hatt en runde her også. Yes, nei, men det er bare det. Da får de ha en fin vek alle sammen. Takk for meg. Hei, hei.